Dette en test på om du har tillit til immunforsvaret. Dette en test på nasjonalstatens berettigelse. Dette en test på grunnlovens stilling. Dette en test på kroppens ukrenkelighet. Dette en test på individets selvråderett. Dette en test på demokratiske prinsipper. Dette en test på om du våger å stå alene. Dette en test på sannhetens stilling. Dette en test på hvor mange som går i flokk. Dette en test på om propagandaen virker. Dette en test på om infrastrukturen virker. Dette en test på tilliten til Guds ord. Dette en test på om vi stoler på Gud eller mennesker. Dette en test på om du villig til å ta dyrets merke. Dette en test på om du vil velge Jesus Kristus eller Antikrist. Jeg har det står mange alternative titler på dette. Jeg vet ikke om jeg skal kalle det preken, foredrag, innlegg, verop, jeg vet ikke hva. Den ene den ironiske titelen «Gud har en fantastisk plan med ditt liv», hentet fra en viss bok. Dette en test. «Dø med stil» et annet alternativt. Alternativ titel. Jeg har valgt, jeg har landet på advarselens tid forbi. Og ikke det litt kontraintuitivt da? Vi jo på en vekterkonferanse, skal vi ikke vekkes opp og advares? Ja, i går så var vi på Varden, og vi så det at Vardesystemet var en infrastruktur for å varsle hvis landet var i fare for å bli invadert. Og da gir det mening å tenne en varde. Men hvis du stikker høy opp av muren og så fienden står på utsiden av muren! Ja, da det for sent! Da du inntatt! Ja. Så noe av det jeg kommer til å berøre i dag går nettopp på det, at jeg mener at advarselens tid forbi. Og sånn som jeg har kjent i mitt hjerte, og en del av de røstene som jeg har valgte å legge mitt øre til, så begynte, altså det står det at den som har ørene hører hva ånden taler til menighetene, og i august i fjor så begynte det å komme ut det ene budskapet etter det andre, advarselens tid forbi. Ja. Så det litt der vi Men før det, hvis vi spoler tilbake til 2019, så ristet Gud litt liv i meg, for jeg har sovet veldig lenge. Jeg ble frelst med et smell i 1994, og det gikk sånn, og så var jeg inne i en 15 år lang ørkenperiode. Jeg skal ikke snakke noe mer om det, men høsten 2019, 2018, høsten 2018 var det. Vi har hatt en kjempeoppvåkning i familien og et gjennombrudd som var bare helt sånn fantastisk. Det er en egen historie. Så helt vanlig hverdag så kommer Gud, og så er det bare en sånn nød for landet. Vi begynner å rope til Gud for nasjonen og bestemmer meg for å begynne året 2019 med en lang faste. Og så er det som Gud bare trekker og slører til siden og sier at hei, Dregel, har du lyst til å låne brillene mine? Se hvordan verden egentlig ser ut. Og så begynte en lang reise.
Og så kom det et par varsler. Det ene var på langfredag 2019. Vi var i Kristiansand dyrepark, hele familien. Det var en sånn fantastisk dag med strålende solskinn og blomstrende trær og 20 grader varmt. Og det var bare sånn, åh, kunne ikke vært bedre. Og så høgger det til i magen. Og så er det som Gud sier til meg, Tor Egil, ta vare på den dagen. Du vet aldri når du får en sånn dag igjen. Og det traff meg som en knytteleve midt i solar plexus, og jeg gikk med den følelsen hele dagen. Alt var perfekt, men det bare gnagde og gnagde og gnagde, og jeg fikk ikke for det. Å Gud, hva er det for noe? Ta vare på den dagen. Du vet aldri når du får en sånn dag igjen. Så spoler vi fram til 17. mai, samme året. Jeg går nedover Storgata, jeg er på vei for å treffe kona mi og barna mine som venter, og jentungen skal gå i tog. Og korpsene spiller, og det er bare like nydelig. Det er sånn føn vinner, det er så deilig. Jeg går nedover Storgata, og så bang! Tor Egil, ta vare på den dagen. Du vet aldri når du kommer til å feire nasjonaldagen igjen i frihet. Og jeg tenkte, nei, russene kommer! Så skal vi ikke lenger enn til fredag den 13. 2020, så vet vi hva som skjer. Og nasjonaldagen har ikke vært det samme siden. Og så kommer erkjennelsen, liksom. Ok, Gud. Min første reaksjon var at russene kommer. Det kom en usynlig fiende. Det kom en usynlig fiende. Og da er det litt sånn, er det noen som husker 2019? Her har vi den nye normalen. Her har vi det vi er vant til. Tror dere at vi får det igjen? Jeg skal lese et ord fra Johannes' åpenbaring i 18. Der står det om Babylon. Jeg burde egentlig lese hele det, men det får jeg gjøre selv. Jeg må spole litt gjennom der, ellers rekker jeg ikke gjennom alt. Men det står om fallet til den store Babel. Etter dette, eller det fra vers 1, så jeg en annen engel som kom ned fra himmelen. Han hadde stor makt, og jorden ble opplyst av hans herlighet. Han ropte med kraftig høy røst og sa, «Falt! Falt er den store Babel, hun som er blitt et bosted for demoner, et fengsel for enhver uren ånd, et bur for hver uren og forhatt ful. For alle folkeslag har drukket av hennes horelivs vredesvin.» Kongene på jorden har drevet hor med henne, og kjøpmennene på jorden har blitt rike ved overfloden av hennes luksus. Så spoler vi til vers 21. Deretter løftet en veldig engel opp en stein, så stor som en kvernstein, og kastet den i havet. Slik skal den store byen Babel bli kastet ned med stor kraft, og den skal aldri bli funnet mer. Lyden av harpespillere, musikere, fløytespillere, basunblåsere skal aldri høres i deg mer. Ingen håndverker i noe håndverk skal bli funnet i deg mer, og lyden av en kvernsten skal aldri høres i deg mer. Ikke noe lampelys skal skinne i deg mer, og røsten av brudgom og brud skal aldri høres i deg mer. For dine kjøpmenn var de store menn på jorden og ved din trolldom. Det greske ordet for trolldom her, det kjenner jeg sikkert til, det er farmakia, ble alle folkeslag forført. Det ble funnet blod av profetene og hellige i henne, og av alle dem som er blitt myrdet på jorden. Så fortsetter 19, og etter dette hørte jeg en kraftig røst av en stor skare i himmelen som sa, «Halleluja! Frelsen og æren og prisen og makten tilhører Herren vår Gud.» For sanne og rettferdig er hans dommer, for han har dømt den store skjøgen som fordervet jorden med sitt horeliv,
og blodet av sine tjenere har han hevnet på henne, det som ble utøst av henne. Igjen sa de, halleluja! Røyken fra henne stiger opp i all evighet. De 24 eldste og de 4 livsvenner falt ned og tilba Gud som satt på tronen, og de sa amen og halleluja. Og her, folkens, er et poeng. Mange av dere som har hørt Händels Messias. Halleluja, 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 halleluja! Hvorfor synger de halleluja? Jo, for nyhjørpøsen er i grus! Derfor synger de halleluja! Derfor synger de halleluja. For verdens system er falt, og Gud har dømt Babel, og det er ingenting igjen! Og leser vi mer i det som vi ikke leser, vi hopper over i Åpenbaringen 18, så ser vi at kjøpmennene, alle de som har skip, alle de som har investert sine penger i dette systemet, de gråter og river seg i håret. Alle pengene våre er fordufta! Men hva gjør de hellige? Halleluja! Nå kommer han igjen snart! Yes! Halleluja! Derfor så er det så viktig med fokuset vårt. Hvis ikke vi forstår det profetiske ord, så skjønner vi ingenting av det som skjer nå. Ingenting! Jeg skal gi dere et eksempel. Lukas 7, 18-35. Et veldig praktisk eksempel på en som hadde skjønt det profetiske ord. Så skal vi se om vi finner det. Der, ja. Johannes' disipler fortalte ham om det som hadde hendt. Johannes kalte til seg to av disiplene sine, sendte dem til Jesus og sa, «Er du den som skal komme? Eller skal vi vente en annen?» Da mennene var kommet til ham, sa de, «Døperen Johannes har sendt oss til deg for å si, er du den som skal komme, eller skal vi vente en annen?» Samtidig helbredet Jesus mange for sykdommer, plager og onde ånder, og ga mange blinde syne. Jesus svarte dem, «Gå og fortell Johannes hva dere har sett og hørt. At blinde ser, lamme går, spedalske blir renset, døve hører, døde blir vekket opp, og evangeliet forkynnes for fattige, og salig er den som ikke tar anstøt av meg.» Og da visste Johannes, ja! For han kjente loven og profetene, han visste det! Han er han! Nå er tida her! Ja! Endelig! Han visste det, for han kjente skriften! Han hadde ventet på dette hele livet! Han ble døpt den hellige ånd i sin mors liv, og var forberedt for den tiden på å rope ut og forberede veien fra Messias. Så at, yes, I know my Lord, I know my Redeemer. Så er det litt interessant hva Jesus sier. Da utsendingene fra Johannes var gått, derfor begynte han å tale til folkemengden om Johannes. Hva gikk dere ut i ødemarken for å se? Et rør som svaier i vinden. Hva gikk det for å se et menneske fine klær? Sannelig! Det var ikke lett. Sannelig! De som er vakkert kledd og lever i luksus er i kongens slott. Men hva gikk det ut for å se? En profet? Ja, jeg sier dere mer enn en profet. Det er om han der skrevet, «Se, sender min budbærer foran ditt åsyn. Han skal rydde vei foran deg, for jeg sier dere, blant dem som er født av kvinner, er det ingen større profet enn døperen Johannes. Men den minste i Guds rike er større enn ham.» Hele folket som hørte ham, til og med tollerne ga Gud rett, og de ble døpt med Johannes dåp. Men fariseerne og de lovlærde forkastet Guds plan for dem, og de lot seg ikke døpe av ham. Og da sier Herren, hva skal jeg sammenligne denne slekten med, og hva er det lik? Jo, de ligner barn som sitter på torget og roper til hverandre, vi spilte fløyte for dere, og vi danset ikke.
Vi sang sørgesang for dem, men de gråt ikke. For døperen hans er kommet, og han hverken spiser brød eller drikker vin, og der sier han er besatt av en demon. Menneskesønnen er kommet, og han spiser og drikker, og der sier, se for en storretter og vindrikker. Tolleres og synderes venn, men visdommen er rettferdiggjort av sine barn. Og nå ser jeg det at jeg har lest en annen versjon enn den jeg egentlig hadde tenkt. Men så går han videre, så sier han, ved deg, Korasin, ved deg, Kapernaum, sier han i et annet sted. For hvis de gjerningene som er gjort i deg, hadde blitt gjort i Sodoma, så hadde de omvendt seg. Og her et poeng til Norge. Vi har hatt evangeliet i 1000 år. Vi har sett mye. Vi har sett mer enn Kapernaum. Det er et alvor. Det er et alvor. Så igjen, for å forstå hvor vi er, og hva som skjer rundt oss, så må vi forstå grunnlaget som Guds ord har skrevet på, og hvilke løfter og krav som stilles til Guds folk til alle tider, ikke minst må vi forstå det profetiske ord. Ordspråkene 29-18, og her skal jeg lese fra litt forskjellige oversettelser. Her står det, uten åpenbaring eller profetisk syn kaster folket alle hemninger. Eller i en annen oversettelse, where there is no prophetic vision, the people cast off restraint, but blessed is he who keeps the law. Amplified Bible, where there is no vision, no revelation of God or his word, the people are unrestrained, but happy and blessed is he who keeps the law. Masse referanser til det. Hosea 4,6, vi kjenner mitt folk godt til grunne fordi det mangler kunnskap. Fordi du har forkastet kunnskapen, skal også jeg forkaste deg, så du ikke skal være prest for meg, for du har glemt det Guds lov, skal jeg også glemme dine barn. Og et praktisk, jeg er veldig glad i praktiske eksempler, og i 2. Mosebok 32 så finner vi et praktisk eksempel på akkurat det vi leser i ordspråkene 9,28. Da var de på mirakuløst vis redda ut av Egypt. De hadde gått igjennom Rødehavet. Egypterne lå igjen, og de var liksom kom på andre siden. Og Moses skulle opp og være sammen med Herren og få loven, og alt var fryd og gammen. Så går litt tid. Moses er blitt han, da. Nei, Aron, kan ikke du mekke en gutt også? Det funker ikke, det. Altså, det er så sørgelig å lese. Og når Moses kommer ned, ikke sant, og ser hva som skjer, så spør han Aron. Nei, de ville ha en gud, og samlet noen ringer og gull og kastet opp i den gryta. Buff, så hadde vi en gullkalve. Uten profetisk innsikt, without vision, the people perish. Så vi er nødt til å vite hvor vi er. Vi er nødt til å vite hva den boken sier om hvor vi er, og hvor vi skal, og hvor vi er på vei, og hva som skjer før Jesus kommer igjen. Ellers så er det. Så det er noe av testen. En annen referanse, og den blir bare mer og mer aktuell for hver dag som går, det er fra Amos 8,11. Se dager kommer, se Herren. Da jeg skal sende en hungersnød over hele dette landet, ikke en hungersnød etter brød eller tørst etter vann, men etter å høre Herrens ord. De skal flakke omkring fra hav til hav, fra nord til øst. De skal fare frem og tilbake og søke Herrens ord uten å finne det. Og de siste 30 årene så har det stått frem profeter og vektere som har advart de kristne i Vesten, fremfor alt i USA, om å fortsette i synd og umoral. Men vi ser det har vært veldig få som har hørt på det. Og jeg har bare lyst til å nevne noen av dem. David Wilkerson fikk sitt syn i 1973, det er velkjent, The Vision. Dmitri Dudeman var en sterk evangelist i Romania, var det vel, som smuglet Bibler, havna i fengsel, ble torturert på det groveste. Gud fridde han ut ved et mirakel og sa du skal gå til USA og forkynne dem og forkynne omvendelse og si at hvis ikke dere omvender oss, omvender dere, så kommer dette landet til å ende i atomkrig. Det var det synet. Så bare sjekk, det ligger på YouTube. Kent Peters er en annen. Sjekk på YouTube. I saw the great tribulation. Og så
så klarte jeg kjørte fra kjørva veska mi I går, vet du, og der hadde jeg en bok som det var den siste boka til Manuel Minos. Det har ringt for tredje gang. Og han forteller hva det betyr, denne titlen. For at når hurtigruta kjører opp for kysten, eller gjør for lure gamle dager, så ringte de først en gang. Og da, hvis du var på brygget da, så var det få alt inn I båten og gjøre seg klar, ikke sant? Så var det en gang til, og da var liksom, nå har jeg ringt for tredje gang, hvis ikke du var ombord I båten da, så ble du stående på brygget. Så det er titlen på den. Og der har han samlet en god del profetier, blant annet Valdes-profetien. Jeg hadde lyst til å lese en utdrag av den, men den har jeg ikke med meg. Men først noen facts om Bibelens profetier. Det 700, jeg tror det 32, ikke profetier, om fremtiden I Bibelen. 80% av de, 596 profetier, allerede oppfylt. Så det ca. 20% igjen. Og hva handler det om? Herrens dag, stort sett. Det ikke oppfylt, enda. Men det begynner å dra seg til. Etter at Herren vakte meg opp for et par år siden, så begynte jeg jo på en måte å gi litt til kjenne, og jeg kjente liksom det der vekterkallet at jeg må advare folk. Kjente spesielt høsten 2019 jeg madde av familien, så vi sendte ut et brev til hele familien om en del av disse tingene som vi vet har skjedd I 2019, som vi ikke skal snakke så veldig mye om, men det vet alt sammen. Men enda på den pipa dyrets merke, sånn som jeg ser det. Og da var det noen som kom bort til meg og sa liksom, for å liksom hinte litt til alt det som skjer. Liksom. Det spennende tider vi lever I, tror jeg. Og hver gang jeg hørte det, så bare kjente jeg det søkker meg. Så kjente jeg det. Nei, vet du hva? Så begynte jeg å svare. Nei, det ikke spennende tider. Det fryktinngytende. Det fryktinngytende. La meg gi deg et eksempel. Slå opp I Jeremia 15. Jeg tror jeg må få meg det her. Bibelen lånt, så det var veldig praktisk med sånne... Man kunne liksom bla litt her, men nå var den... Der var Jeremia, klagesangen. Ja. Vi leser fra vers 1. Da sa Herren... Jeg må lese konteksten selv, da, men profeten går I forbund for folk og... Har du forkastet Juda, liksom? Så sa Herren til meg, selv om Moses og Samuel stod for mitt ansikt, kunne min sjel ikke vende seg til dette folket. Send dem vekk fra mitt ansikt, la dem gå bort. Det skal skje om de sier til deg, hvor skal vi gå? Da skal du svare dem, og så sier Herren, den som hører døden til, skal gå til døden. Den som hører sverdet til, går til sverdet. Den som hører hungersnøden til, går til hungersnøden. Og den som hører bortførelsen til, går til bortførelsen. Jeg skal hjemsøke dem på fire måter, sier Herren. Sverdet til å slå ihjel, hundene til å slepe bort, fuglene under himmelen og villdyrene på jorden til å fortære og ødelegge. Jeg skal gjøre dem til skrekk for alle kongerikene på jorden, på grunn av Manasse Hiskias sønn, Judas konge, for det han gjorde I Jerusalem. For hvem vil ha medlidenhet med deg, Jerusalem? Hvem vil sørge over deg? Hvem vil ta fra veien for å spørre om du har fred? Du har forlatt meg, sier Herren. Du har vendt ryggen til. Derfor skal jeg rekke ut min hånd mot deg og ødelegge deg. Jeg trett av å ha medlyng. Dette sier Herren til sin øyensten, sitt utvalgte folk. Vi går til 16, 10, 13. Det skal skje når du forkynner alle disse ordene for dette folket, og de spør deg, hvorfor har Herren gitt bud om hele denne store ulykken over oss?
Hva er vår misgjerning? Hva er vår synd som vi har gjort mot Herren vår Gud? Da skal du svare dem, fordi deres fedre forlot meg, sier Herren. Har de fulgt andre guder og dyrket dem og tilbedt dem? Men meg har de forlatt, og min lov har de ikke holdt. Dere har gjort enda mer ondt enn deres fedre, for se, hver mann følger sitt eget onde hjerte, så han ikke hører på meg. Derfor skal jeg kaste dere ut av dette landet og bort til et land dere ikke kjenner, hverken dere eller deres fedre. Der skal dere dyrke andre guder dag og natt. Der skal jeg ikke vise dere noen nåde. Og her vil jeg bare ta fram de siste linjene i Valdres-profetien. For hun profeterte om at hun så tredje verdenskrig. Det var det hun så. Og så beskriver hun samfunnet fra den tiden, ikke sant, hvor hun levde på 60-tallet. Og så beskriver hun liksom, det skal bli en sånn umoral. Man skal vise de mest intime scenene på TV og sånt. Og en mann sier, nei, det kommer aldri til å skje, vi har lover. Og det kommer til å skje, sa hun. Og vi vet at det er oppfylt. Og så sa hun at noe av det siste som skjer før andre verdenskrig er en migrasjonsbølge innover Europa, og mange vil bli utstøtt, og Herren tar anstøt av det for at man ikke tar vare på den fremmede. Og så kommer krigen, som legger hele Europa i grus. Og hun så hvordan Europas befolkning var på vandring til mange av disse landene som disse flyktningene kommer fra, og vi møter oss selv i døra. Det er litt tungt å meditere på der. Det er tung materie. Men det jeg har opplevd, og til dels min familie, det har ikke vært lette år det her, men det har sunket inn erkjennelse av at Guds ord forteller om det her. Leser Johannes om hva vi leser om seilene, vi leser en fjerdedel av jordens befolkning skal dø, ikke sant? Av vilddyrene på jorden, av krig, av hungernes snød, av pest, og så videre, så videre, så videre. Så nå skal vi inn i tunnelen litt grann. Bli med meg, ikke få panikk, ikke flykt, ikke løp. Vi kommer ut igjen. Ja, men vi må våge å se det onde i hvite øyet. Vi må våge å lese det som er ubehagelig. Vi må våge å ta det inn over oss, for da er det mye lettere å bli stående. Nå skal jeg ta fram denne berømte trakta mi. Alt det som vi opplevde siste året. Jeg ser på det som en fryktgenerator. Ref. Dikt, jeg vet ikke om det finnes profetiske dikt, men nå hørte dere i hvert fall dette i starten. Så det handler om frykt og underkastelse. Men hva sier denne boka? Frykt ikke. Se deg ikke engstelig om, for jeg er din Gud. Og hvis vi handler i frykt, hvis vi tar valg på grunnlag av frykt, så ender vi kanskje opp et sted vi ikke vil. Og derav denne trakta. I toppen av den trakta så står det corona. Og det er ikke leskedrikken corona. Det står green pass. Det står quantum.tattoo. Det står ebolavirus. Zombievirus, spørsmålstegn. Jeg vet ikke. The mark of the beast, dyrets merke. Og djevelen, han kjenner vi, og vi kjenner lusa på ganga, og vi kjenner Antikrists ånd. Vi har sett det før. Så min greie er liksom, du vil ikke opp i den trakta. Fienden vil gjerne ha deg opp i den trakta, men er du først havnet der, så er det liksom, det er glatt, det er bratt, og det er liksom, så på samme måte som Gud, som Herren sendte Johannes døperen for å forberede folket på at Messias skal komme tilbake,
så driver den samme ånd nå og forbereder menigheten på at Jesus skal komme igjen. Men Antikrist driver også og former sin brud for å få compliance. Ja. Igjen. Vi må gå til Matteus. Matteus 24, men det gjetter dere vel renere med. Det står i Åpenbaringen 1910, at Jesu vitnesbyrd er profetiens ånd. Står det ikke det? Så når vi skal finne litt ut om de siste tider, hvorfor ikke gå til ordet selv? Ja. Ja. Så det begynner med det at Jesus og disiplene er ute på sine vanlige. De labber jo rundt i Kanans land i 3 år, ikke sant? Og så var de jo endelig til Jerusalem. Og det var flere ganger liksom, skal du ikke til Jerusalem? Nei, min time er enda ikke kommet, sa Jesus. Han holdt seg unna for å vise. Dra dit. Ferdig. Det visste han. Jeg elsker digresjoner, så da tar vi en liten digresjon. Jesus visste veldig godt hva han var kalt til. For han var en liten pjokk. Han visste at han var sendt for å dø. Ja. Ta med den tanken. Det som jeg kjenner som kanskje ligger tyngst på mitt hjerte, det er å forberede Guds folk på å dø. For er du forberedt på det, så dør du som Stefanus. Så ser du opp i en åpen himmel. La steina komme. Jeg vet hva jeg skal. Ja. Så gikk de rundt av det. Så sa Jesus til dem, ser dere ikke alt dette? Nei, vi begynner fra 1. Deretter gikk Jesus ut og bort fra tempelet, og disiplene hans kom opp for å vise ham tempelets bygninger, og Jesus sa til dem, se dere ikke alt dette? De var jo stolte ved sitt tempel. Sannelig, sier dere, her skal det ikke bli stein tilbake på stein som ikke skal bli revet ned, sier Jesus. Og vi vet det gikk 40 år, så var det vekk. Men disiplene fikk jo sjokk. Hallo? Hvis det skjer, hvis tempelet forsvinner, altså det er jo der Gud har setet, altså da er jo enden kommet. Og da tenkte de, endetiden, og Jesus snakker om endetiden, og Gud, vi må spørre Jesus. Så kommer de til Oljeberget og sier, ja, tar de imot seg. Du, Jesus, si til oss, når skal dette skje? Og hva skal tegnet på ditt komme være? Og på verdens ende, de slo det her sammen, ikke sant? Så svarer han ikke på det. Men han begynner med et annet. Han svarer retorisk. Pass på at ingen forfører dere. Pass på at ingen forfører dere. Og så begynner han å liste opp. Mange skal komme i mitt navn og si «Jeg er Kristus», og de skal forføre mange. Dere skal høre om kriger og rykter om krig. Se til at dere ikke blir skremt, for alt dette må skje, men enden er ikke ennå. Folkeslag skal greie seg med folkeslag, og rike mot rike, og det skal bli hungersnød, pest, jordskjelv på forskjellige steder. Men alt dette er bare begynnelsen til veene. Da skal de utsette dere for trengsel, og drepe dere, det er disiplene, og dere skal bli hatet av alle folkeslag for mitt navns skyld. Nok en digresjon. Hvis du bor i New Zealand nå, og ikke er i den trakta, hvis du bor i Litauen,
og ikke er i den trakta, så kan du ikke engang gå på butikken. Du kan ikke gå på jobben. Du kan ikke gå noe sted. Du har fått en stjerne på brystet, og den er gul. Da skal de utsette dere for trengsel og drepe dere, og dere skal bli hatet av alle folkeslag på mitt navns skyld. Vi ser at myndighetene trenger ikke komme og ta fra deg jobben. Og snart så er det vel også sånn at myndighetene bør ikke komme og hente deg for at du skal oppi her. Naboene dine kom til å stå på utsiden med høygaffel når frykten ble stor nok. Ja, ja. Vi ser det. Vi kjenner lusa på ganger. Det er bare å se hvordan... Nå har jeg hoppet av Facebook, men se hvordan stemningen er der. Hvis du forsøker å skrive noe som ikke er liksom... følger narrativet. En gang. Og da skal mange ta anstøt og angi og hate hverandre. Mange profeter skal da stå fram og forføre mange, fordi lovløsheten tar overhånd, skal kjærligheten bli kald hos mange. Men den som holder ut til enden skal bli frelst. Og så kommer han med liksom svaret på spørsmålet når skal enden komme. Og dette evangeliet om riket skal bli forkynt i hele verden som et vitnesbyrd for alle folkeslag, og så skal enden komme. Og så hopper vi litt grann til 22, for det er egentlig poenget mitt videre. Nei, 20. 21. Og da skal det bli så stor en trengsel som det ikke har vært siden verdens begynnelse og fram til denne tid, og som det heller aldri skal bli. Og hvis ikke de dagene ble forkortet, ville ikke noe menneske bli frelst. Men for de utvalgtes skyld skal de dagene bli forkortet. Og hva er det egentlig vi leser om her? Hvis jeg spør dere, hva er den hardeste trengselen verden har sett så langt i historien? Forslag? Ingen? Holocaust. Da begynner vi med tavla. Det var en svarte ben, da. Den er vekk. Okay. Kanskje jeg har den her? Nei? Da tar vi en rød. Vi ser. Dette skal liksom være en krone, da, på toppen der. Så som jeg ser det, så kommer det til å være to parallelle spor fram til Jesus kommer igjen. Og det ene er Holocaust 2.0, og det andre er Apostlenes gjerninger 2.0. Jeg kommer tilbake til det. For å forstå dette, for å forstå Antikrist ånd, for å forstå hvordan dette fungerer, så lønner det seg å se på... Se på Adolf Hitler. Se på 2. verdenskrig. Se på det som skjedde der. Det er en... Det er en prototype på Antikrist. Og det eneste grunnen til at ikke Hitler... Det er kanskje to grunner til at Hitler ikke klarte å bygge det tredje riket og gjøre det globalt. Ene, hovmod står for fall. Pride leads to destruction and a haughty spirit to a mighty fall. Og det andre var at det var ikke tiden. Vet du hva det tredje riket? Det kommer et fjerde rike. Hvem var det som ble forfulgt under Holocaust 1-0? Det var jødene. Hvem er det som ble forfulgt Holocaust 2-0?
jøde først, så greker. Og det her er ikke så lett å snakke om, og hver gang jeg tar opp dette, så kommer liksom sikker på at «Nei, men vi skal ikke utsettes for Guds fred». Vi, altså, hallo, Gud er jo ikke konemishandler, han vil jo ikke mishandle sin brud på den måten der. Da har jeg lyst til å bruke litt retorikk og si «Ok, han er ikke konemishandler, han er barnemishandler». Hva skjedde med hans sønn? Hva sa Jesus når han gikk på vei til Golgata? Han var pisket, de hadde pisket han med romernes nihala katt, ikke sant? Med sånne, om det var nagler eller beinbiter, var det, altså, det var ingenting igjen han. Og han bar det korset. Og så var det noen damer som forbarmet seg over han da, liksom at, å, ni bar for Jesus. Jeg tror jeg har sitatet her et sted. Ja. Lukas, vi må bare lese det. Lukas 23, 31. Takk, Jesus. Gi oss åpenbaring, Herre. En stor folkemengde, jeg leser fra 27, en stor folkemengde fulgte ham, og det gjorde også noen kvinner som sørget og klaget over ham. Men Jesus snudde seg til dem og sa, Jerusalems døtre, gråt ikke over meg, men gråt over dere selv, over deres barn. Og se, dager skal komme da dere skal si, salige er de ufruktbare, og de morsliv som aldri har født, og de bryster som aldri har gitt die. Da skal de begynne å si til fjellene, fall over oss, og til haugene, dekk oss. For dersom de gjør slik, sånn som de gjør med meg, da, sier Jesus, med det grønne treet, hva vil da skje med det tørre? Og dette sitatet, fjellene fall over oss, det finner vi i Johannes åpenbaring, det finner vi i fortellingen om seilene som brytes. Så til de som tenker at, ja, men det, dette er ubehagelig. Jeg vet det er ubehagelig, det er vondt, det er tøft, det er kjempetøft å snakke om og tenke om, og i hele tatt meditere over. Men jeg tror det er viktig, og jeg tror det er riktig, og jeg tror vi er nødt til å gjøre det. Ja, men de fleste tar liksom the pre-trib rapture escape, ikke sant? Nei, vi skal bli rykket opp. Ja, hvorfor er ikke kineserne rykket opp da? Corrie ten Boom satt i Ravensbrück. Isak og meg var der i 2014. Det var bare 20% av de kvinner som kom til Ravensbrück som overlevde. 50 000 kvinner ble drept i Ravensbrück. Det var håpløse tilstander. Men de takket Gud. Bare les The Hiding Place. Det finnes også på en kanal på YouTube som heter Sabbath Seekers. Hun leser hele den boka, så du kan høre det på YouTube mens du kjører bilen. Jeg hørte på den her for et par måneder siden. Jeg bare gråt, og jeg gråt, og jeg gråt. Og det var flere ganger som på en måte Helligånd bare stakk i meg. Ja, Torgel, forbered deg på dette. Ja, Torgel, forbered deg på dette. Kom igjen, du må forbered deg på dette. Om vi ender opp som de og skal ta imot flyktninger, eller om vi selv blir flyktninger, vi vet ikke. Men vi vet at det er bare ett sted vi er trygge i det som kommer, det er i Herren. Og hva gjorde Corrie og Betsy? De kom fra en familie som elsket Herren. De drev en klokkebutikk, en urmakerforretning, og hadde begynt hver dag med Guds ord, og pappaen leste alltid Guds ord før de begynte, og så jobbet de, og så kom det noen som trengte litt mat, og mora, de var fattige, de hadde ikke mye, men de delte med seg, og etter hvert så, liksom, så begynte de å høre liksom rykter om krig, og så videre, så kom en jøde, så kom det to, de kom fra Tyskland, de hadde rømt til Nederland, ikke sant? Plutselig så var jo Nederland okkupert, så var tyskerne der, og så begynte de å gjemme jøder inn i veggen, ikke sant? Og til slutt så kom de og hentet dem. Først i fengsel i Holland, og så ble de sendt til Tyskland, sendt de opp i Ravensbrück.
Så sitter de i Ravensbrück, og det, altså, det var alt for små brakker, det var alt for mye folk, det var kanskje tre ganger så mye folk på brakken som skulle vært, og det var dårlig stemning, og folk banna og steika, og det var liksom, lurte hverandre, liksom, det var en kamp for å overleve. Så sier Betsy, ta fram Bibelen. De må lese Guds ord. På et mirakuløst vis hadde de fått smugglet med seg en Bibel inn der. Så tog de fram den, så begynte de å lese Guds ord. Med en helt annen stemning. Det var en helt annen stemning på den cella der. Helt fantastisk. Og Betsy og Corrie, hun var litt sånn, hun hadde ikke den samme ånd som søstra da. Hun fikk det etter hvert, men søstra, liksom, hun bare så muligheter i alt. Hun bare så litt, ja, men det er Gud, vi er, Gud hjelper oss, og Gud er her, ikke sant? Så sier Corrie liksom sånn, ja, litt sånn, ja, du kunne vel takke Gud for jeg luset også, du, ja. Ja, så begynte de å takke Gud for luset. Det var så mye luset. Og hva skjedde? De fikk være fred for vokterne, for det var så lusbefengt, så var ingen som ville inn der. Så de fikk betjene hverandre, lese Guds ord og dele Guds ord, og ha fellesskap. Og jeg har ikke sett noen nydeligere dødsbeskrivelse enn den til Betsy. Som ga, hun ba for fangene, fangevokterne, for plagerne som plagde de, som drepte de, som slo de. Vi er ikke eskapister. Vi skal ikke reddes ut av dette. Vi skal bringe evangeliet ut til siste minutt. Om vi så havner i konsentrasjon, uansett hvor vi evner opp en. Det er vårt kall. Ta på deg lidelse. Gjør en evangelistgjerning. Fullfør din tjeneste. Det er det vi er kalt til. Er vi enige om det? Ja. En annen historie som jeg elsker David Paulsen, han er huslæreren i familien AXM. Han forteller en fantastisk... Sjekk han på YouTube også. Han har en 7 kapitlers undervisning, han går gjennom Johannes' oppenbaring. Han sier at Johannes' oppenbaring skjønner ikke folk i Vesten, for den handler om lidelse. Men de som lider skjønner hvert eneste ord. Jeg har 2 historier. Og den ene er at han var på en bibelskole, og her var det noen unge kjekkasser da, som ja, de skulle vel inn i gymsalen og kosa litt og leke og spille. Og så sitter det da, det her i USA, og så sitter det en svart afrikaner. Han er vaktmann og sitter og leser. Og så, ja, hva leser du? Nei, jeg leser Johannes' oppenbaring. Det er jo ingen som liksom, det er det vanskeligste boka i Bibelen. Liksom. Ja, ikke. Skjønner du det du leser da, liksom, sier jeg kjekke ungdommer. Selvfølgelig! Vi vinner! Det er jo det som er sant! Les det siste kapittelet i Johannes' åpenbaring! Jesus vinner! Og når jeg tegnte denne her, lagde denne trakta, så sa konen min, du har glemt én ting! Jesus wins! For dette er liksom den store trengselen. Ja! Og en annen historie som han trekker frem når han leser fra Johannes' åpenbaring. Det er om en mann, som han, jeg vet ikke om han hørte om han, men kjente han, jeg tror han kjente han, venn av David Paulsen, som gikk hjem til Herren på Kristi himmelfartsdag i år. Herlig. Så, og han mann, han var en rik mann, han var svært menneske, han hadde stor familie og så videre, så går han til legen, og så får han den beskjeden. Du har 14 dager igjen å leve. Hva gjør han? Han går hjem. Ta fram penne og papir. Skriver et brev. Sender til alle vennene sine. Hele familien. Inviterer de hjem på hans mansion. For å være sammen i de neste 14 dagene. Så signerer han under, og så står det. Come and watch a Christian man die.
Han vet hva han skal. Han er i fred med Gud. Han er ikke i trakta. Nei. Den som søker å vinne sitt liv, skal miste det. Men den som er villig til å miste sitt liv, skal finne det. Finne det. Og nå har jeg lyst til å ta det andre sporet. Apostlenes gjerninger 2.0. Dette er to parallelle spor. Og jo lenger ned vi kommer ned på det, det er umulig å se, men her står det hold dere stolene. Jo lenger vi kommer ned på det sporet her, jo mørkere blir det. Men jo lengre vi kommer ned på det sporet der, jo kraftigere blir lyset. Bli med meg til Jesaja 59, tror jeg. Nå er jeg off-script her, altså, så det får jeg bare tilgi meg. Men, vi snakket litt om den gule faren, så gjorde vi ikke det? Ja. 59.19. De skal frykte Herrens navn i vest, hans herlighet i øst, når fienden fosser fram som en flodbølge, skal Herrens ånd løfte et banner midt imot dem. Og her kommer et nøkkelpoeng. Forløseren skal komme til Sion, til dem i Jakob, som vender om fra overtredelse. For min del er dette min pakt med dem, sier Herren. Min ånd som er over deg, og mine ord som jeg har lagt i din munn, skal ikke vike fra dine barns eller dine barnemanns munn, sier Herren fra nå av til evig tid. Og så fortsetter vi inn i kapittel 60. Stå opp og bli lys, for ditt lys kommer, og Herrens herlighet stiger opp over deg. For se, mørke dekker jorden, og dypt mørke over folkene, men Herren stiger opp over deg, og hans herlighet åpenbares over deg. Hedningene, folket, skal komme til ditt lys, og konge til glansen som er steget opp over deg. Løft dine øyne og se deg rundt, og det nesten står i Lukas 20. Når alt dette skjer, løft av deres øyne, og se deres forløsning kommer. Yes. Vi skal ikke gå med høy i trakta. Nei! Vi skal gå med høye himmelen! Det er der vi hører hjemme! Yes. Skal vi ikke være ulydige? Vi feirer nettopp Hans Nilsen Hauges 250-årsdag siden han ble født. Han prekte, han var lydig mot det. Han gjorde sitt kall utvelgelse fast. Han prekte det evangelium han hadde fått. Det var ikke populært, for det var misunnelse. På samme måte som Jesus og Johannes, fariseerne. Hvem er det? De samler mye større folk enn oss, ikke sant? Og han er i fengsel. Og han ble puttet i kasjotten. Han gikk villig med. Og så ble han sluppet ut igjen. Og så gikk han ut og prekket. Og strikket. Og bygde. Og arbeid. Jobb, arbeid, mens det er dag. For natten kommer det. Ingen kan arbeide. Han arbeider, arbeider. Det koster han helse. Det koster han livet til slutt. Han var trofast. Han vek ikke unna. I think I will end on a high note. Det er to ting jeg skal ta med på slutten. Vi skal gå til Apostlenes gjerninger. Først skal vi gå til Apostlenes gjerninger 1.8. Ja. Hva står det der? Yes. Men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være vitner om meg i Jerusalem, i hele Judea og Samaria og helt til jordens ende. Og så vet de at de ble værende i Jerusalem, og der var det jo koselig. Men det var ikke det det stod. Dere skal være vitner om meg i Jerusalem, hele Judea og Samaria og
og helt til jordens ende. Så flytter vi oss til Apostlenes gjerninger 8:1. Og hva står det der? Saulus, før han ble Paulus, var enig at Stefanus ble drept. På den tiden oppstod en stor forfølgelse mot menigheten i Jerusalem. Alle sammen, bortsett fra apostlene, ble spredt utover områdene Judea og Samaria. Tror vi Gud hadde en finger med i spillet her? Dere skal være mine vitner i, ikke sant? Og så vet vi hvordan det er. Ja, vi er våre vitner innenfor disse fire veggene, ikke sant? Ja. Ok, vil det ikke gå? Nei, jeg kan hjelpe deg på vei. Alle sammen, bortsett fra apostlene, ble nå spredt utover områdene Judea og Samaria. Gudfryktige menn bekravde Stefanus, og de holdt en stor dødsklage over ham. Men Saulus plaget menigheten, for han gikk inn i hus etter hus, dro ut menn og kvinner og fikk dem fengslet. Og altså, han var en åndelig, ikke sant? Men han var drevet av en annen ånd. De som nå ble spredt gikk omkring og forkynte ordet. Philip dro da ned til byen Samaria og forkynte Kristus for dem. I de store folkeskarene aktet enhver på alt det Philip talte og da de hørte og så de tegnene han gjorde. For urene ånder ropte høyt, og de for ut av mange som var besatt. Mange som var vannføre og lamme ble helbredet, og det ble stor glede i byen. Det kom en flyktning til Samaria, og det ble stor glede i byen. Dette er vårt lodd. Dette er vår del. Dette er vår skjebne. Dette er vårt kall. Det er ikke et kall til å gjemme seg bort, eller forsøke å fornekte omstendighet, forsøke å fornekte Guds ord, forsøke å skrive det om, forsøke å pynte på sannheten. Nei. Om vi ender opp i Ravensbrück, om vi ender opp i Samaria, om vi ender opp på savannen i Afrika, fordi at resten av Europa ligger i ruiner og er en atomtåke, det blir stor glede i byen. Jeg skal avslutte med et budskap jeg fikk for et år eller to siden, som, la meg se, heter Jerusalems døtre. Nå tror jeg må ta meg brillene for å se det. 12. juni 2020. Søk mitt ansikt mens jeg er å finne. Se deg ikke engstelig om, for jeg er din Gud. Om hav og brenning og bruser, la deg ikke skremme, for alt som er skrevet må gå i oppfyllelse før jeg kommer tilbake. Søk det som er der oppe, og vær ikke for opptatt med verdslige sysler. Jeg har ikke behag i dagens system, og denne verden kommer til å vende seg fullstendig imot min sanne kirke på jord. Alle som nekter å bøye kne for Baal og denne verdens guder og helligdommer, vil bli skjøvet ut i det ytterste mørket. De sier det er ikke plass til intoleranse i den nye verdensorden, men har jeg noen gang tolerert synd? Denne verdens ledere har vendt seg bort fra sannheten og promoterer løgn, og de vil forfølge alle som nekter å bøye seg for deres agenda og moralske standard. De første kristne som nektet å bøye seg for Cæsar ble kastet til løvene. Det vil bli hatet av alle for mitt navns skyld, som det står skrevet i mitt ord. Er du klar til å lide sammen med meg? Er du rede til å gi opp dine privilegier for å kunne stå for sannheten? Eller vil du inngå kompromiss for ikke å bli utstøtt? Er du rede til å gi fra deg menigheten din for å unngå kompromiss? Eller vil du bøye av for å fortsatt kunne være en del av det gode selskap? Snart er det tid for å trekke en strek i sanden og si hit, men ikke lenger. Da vil det ord som sier «den som gjør urett, la ham fortsatt gjøre urett». «Den som er uren, la ham fortsatt være uren». «Den som er rettferdig, la ham fortsatt være rettferdig». «Og den som er hellig, la ham fortsatt være hellig». «Kom til meg nå, mine kjære, og la dere ikke forføre. Klarer dere ikke å se tegnene i tiden?
Er dere både blinde, døve og nakne, og kommer til å bli Om dere ikke klarer å se tegn i tiden, er dere både blinde, døve og nakne, og kommer til å bli utsatt for mye lidelse. Jeg har lovet å beskytte dem som er i meg, den som er i Jakob, og da blir jeg i ham, og dere er beskyttet av lammets blod og det ord dere vitner. Men hvis deres vitnesbyrd er blandet med frykt for represalier, vil dere ikke bli stående på dommens dag. Har jeg ikke sagt at de som skammer seg over meg, vil jeg skamme over, og de som fornekter mitt navn for mennesker, vil jeg fornekte for min far i himmelen. Igjen, ikke la deg forføre. Verden ligger i det onde, og den vil dra mitt folk med i dragsuget når jeg bringer min dom over verden. Men la deg ikke lure. Stol på Gud og stol på meg. Den som holder ut til enden skal bli frelst. Trøst dere da med disse ord, og svikt ikke deres egen forsamling og det så mye som dere ser at dagen nærmer seg. Jeg kommer snart igjen for å hente min brud, men dere må forberede hjertene deres på lidelse og offer før jeg kommer tilbake. Dere vet hvordan de behandlet meg, den friske gren. Hvordan tror du de vil behandle dere? Når dere ser alt dette skje, løft da deres hode og se opp, for deres forløsning nærmer seg. Deres bror og mester, Jesus Kristus.